Hei, og velkommen tilbake til min kanal i dag. I dag så er det Halloween-vlogg! Yay! I dag er det Halloween-vlogg, og vi skal spise litt pizza. Vi skal gjøre det som vi pleier å gjøre. Første Halloween-vloggen i år. Så det blir kjempestas. Jeg gleder meg ordentlig. Nå sitter jeg bare og ser det på Halloween-serie på TV. Nå har jeg ikke kommet så langt ennå, men nå skal jeg snart spise litt pizza, og så skal vi gå på knaskeleknyp, og vi skal ha noen leker, vi skal ha bare kose oss i dag. Det er det vi skal. Så det blir gøy. Så det var det jeg skulle si. Så vi snakkes etterpå. Ha det! God pizza. Men jeg klarte. Ja, da er jeg klar. Er du klar? Ja. Starter du å filme nå? Jeg filmer. Hva er det du gjør da? Ja. Starter du å filme nå? Jeg filmer. Hva er det du gjør da? Jeg bare gunner på den der i vann. Kanskje det er lettere å stå opp? Hvis jeg vil lese folk da? Vet du hva jeg tenkte? Bare, hvis jeg ikke får det opp, spiser jeg det der. Ja. Så kan jeg dere ta den her. Da skal jeg bare spise litt kake, og så skal vi ha noen leker igjen. Så det blir kjempebra. Jeg skal ha noen leker, og så skal vi... Jeg sitter... Hva skjedde sist? Hva skjedde sist? Da... Jeg kom egentlig først. Da har vi spist litt kake, og litt muffins, og litt pizza. Så da er det Halloween. Stemningen her, som vanlig, som jeg pleier å gjøre. Nå sitter jeg og ser på Brannmann Sam. Halloween-knep, det er gøy. Det er kjempegøy. Det synes jeg alltid er gøy. Og her er løvungen også. Jeg koser meg så mye på Halloween. Det er det beste jeg vet. Det er det aller beste som finnes i hele verden. Faktisk. Jeg vil vise litt pynt. Jeg har på rommet mitt. Da kan jeg vise frem det. Dette er filmen min. Litt forskjellig pynt her også. Åh, det var skikkelig kul. Det er jo som en bedre hvis vi gjør sånn. Gretskaret mitt! Jeg synes det var mye stiligere enn når. Jeg elsker gretskaret mitt. Så koselig å se på. Det er lettere hvis jeg slår av lyset. Sånn da! Men det er mørkt og skummelt her. Rawr! Elsker Halloween, det er det beste jeg vet. Og så sitter jeg og ser på Brannmann Sam som vanlig. Er det spennende? Er det spennende det som skjer på filmen her? Og da begynner det å bli mørkt ut nå, vet du. God Halloween, alle sammen. Det må jeg bare si med en gang. Stilig, altså. Halloween! Jeg har storleken alle sammen, så det blir kjempegøy. Nå skal vi ha storleken, så det blir gøy. Yay! Skikkelig stilig pynt vi har da. Er det ikke så interessant? Ja, var det ikke sant? Ja, var det ikke sant? Ja, var det interessant? Gøy min stol!
gamle og uskitt, vet du. Her er det jeg filmer med. Det er ikke så lett å se, men det er jo... Nå er det danselykken. Ja, så jeg skal ta med litt Pepsi Max, ja. Jeg vet ikke. Ja. Her er maska min. Da har vi gjort noen leker, og så har vi gått knaskelekne. Tenk til å stile den her, da. Så ja, så da vil jeg bare si takk for nå. Så ja. Da har jeg gått knaskelekne, og jeg har koset meg ordentlig. Jeg har koset meg skikkelig masse. I dag. Så bare. Sånn. Da har jeg koset meg jo skikkelig. Og så har jeg gått knaskelig knep, hatt epledykking. Fikk ikke filmet dansleken eller noe sånt så mye i dag, men det ordner seg. Så det går nok ganske fint, skal jeg si deg. Jeg kan gjøre noen ting i neste vlogg og sånn i dag også etterpå. Ja, så det var det jeg ville si bare. Så da ses vi i neste video. Om ikke så alt for lenge, kan hende at det blir noen video etter hvert. Etterpå i dag. Ha det! Ja. Vi kan gå på besøk til mamma en annen dag, vi. Oi. Mm. Oi, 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 oi. Hæ, nå kommer du ut bøtta ditt, da. Han ble redd for. Ja, det skjønner jeg. Oi, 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 oi. Skummel. Hæ? Da må du si tusen takk. Fokus, den her ser ut som egentlig Color Line. Men det ser ut som Color Line. Det er et grøtt der! Så kult! Der er jo drittelig! Skikkelig stilig, altså! Rockering! Det er helt klart. Klokke, det er bildet om klokke. Sånn, bak, så. Knaskelekne! Vi bare kom inn. Hei! Hei, hei! Eller kjenner du meg igjen? Har du noen knask til oss? Ja, skal vi se da. Her er det ok. Her er det litt leit til det er meg. Skal Shira bli med tilbake? Ja. Kanskje jeg snikker litt her aldri? Ja, folkens, da er jeg tatt for naboen her. Knaskelig knep! Nei, jeg har ikke noe. Da er jeg ute og knaskelig knep. Knaskelig knep! Ja, da har jeg fått litt knask og litt knep. Men det er jo det hele med Halloween, egentlig. Så ja. Takk for at du så på knaskelig knep. Så ja. Det avslutter denne vloggen her, ja. Takk for at du så på. Og lykke til videre, hvis dere skal gå knaskelig knep. Det er gøy. Så da har jeg vært og gått knaskelig knep. Så det var kjempegøy. Takk for at dere så på. Ha det bra.